NCE Blue Legacy var vertskap for fiskeri- og sjømatminister Odd Emil Ingebrigtsens rundtur i Ålesund-regionen. Her fikk aktører i den marine klynga anledning til å formidle både utfordringer og muligheter. Bioteknologiselskapet Arctic Nutrition imponerer mange i sitt arbeid med å få et produkt av silderogn godkjent som legemiddel. Hvordan skal myndighetene legge til rette for at små og store bedrifter i sjømatnæringen fortsatt skal være helt i front i verden? Bruk av VR-teknologi har gjort store muligheter til å spare tid og penger. En spennende måte å vise de nyeste innovasjonene. Her viste Optimar sin nyeste bløggerobot til bruk ombord i trålere. Målet er automatiserte løsninger med dokumentering av all fangst for å skape en bærekraftig sjømatnæring for fremtiden. NCE Blue Legacy takker for besøket.